Jepp, jepp, jepp. Nei, du vet at når jeg hadde gjort meg ferdig og kommet, så sto hun og ventet ut ved bilen, vet du. Ja, gjorde jeg det? Ja, det sa han jo, eller? Sa han, og du, med de dåderøya der, så trengte ikke hun å si noe verdens ting, altså. Nei, hvordan gikk det? Nei, jeg fikk boten rett i handen, ja. Det var bare å betale. Det var ikke en ubesjans her, da. Ok, så du parker ikke der noe mer, altså? Nei, jeg tror ikke det er så lurt. Nei, skal du være nede ved sjøkanten, vet du? Der får du ikke bøtter. Vi er ved sjøkanten nå, Fred. Å, dæven. Ja, ja da. Har du lyst til å dra låta di, du, kanskje? Ja, hva vel dit jeg vil, ja. Ja, men det er bra. Jeg skal ta for å starte for lenge her, ja. Sånn. Det der, ja. Sånn, du går ut. Å, fytte rakker, det er en lille melodi, altså. Han kan begynne til noe, Fred, ta og syng det da. Min venn og jeg på sjøen. En solvarm sommerdag. En drøm som vi har hatt i mange år. Men vi vil fraktes trygt. Og hvis været drar mot stygt, må vi være sikre på at båten går. For med påhengsmotor kan du ta med din mor. Kan du ta med hele slekta. Bare du fordeler vekta jevnt ombord. Seilbåt er for snobber som lett går over stad. Og ikke skjønner hva som foregår. Nei, når de ikke ser en lykt fordi at tåka ligger tykt. Nei, da må du være sikker på at båten går. Og med påhengsmotor kan du ta med din bror. Kan du ta med gode venner og en kasse tamme ender på en fjord. Dette her med året har vi ikke trua på. Dessuten pipper svetten hurtig frem. Sånn å havne på galeien og ende opp den gale veien. Når du trenger å bli frakta hurtig hjem. Men hvis du vil være med på fjorden, kan det hende du blir våt. Vi har alt det som vi trenger, og hvis vi får fattig penger, skal vi til og med få kjøpt oss inn en båt.